så har ni bara en kopp där för att driva och hoppa på nu. Hopp då! Är det såna? Hallå folkens! Nå så sitter jag här med Ole Johannes. Kanalen hans finner dere linka i infoboxen, så ta och sjekk ut det. Nå så sitter vi live inne fra Frognerparken. Yeah! Vi har slitit lite med videoidéer, men vi tänkte att vi slår till med en best friend tag. Ja. Och vi skumleste lite grann över frågorna och jag bara är en sugen bestevän. Ja, jag kommer säkert att vara lika sugen själv alltså, ja. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Så med bästa eller utan att veta så himla massa om kan egentligen. Ja, men man tränger ju inte det, bara man bryr sig om varandra, exakt. Ja, så. Vi rullar igång? Ja, vi rullar igång. Yep. Når og hva tid møttes vi for første gang? Vi møttes for første gang på Danvik. Jeg husker jeg gikk inn døra. Du hadde kommet en time kanskje før meg, og så kom jeg, og så bare kom du rett inn til meg og Bjørk Tove en klem. Ja, jeg hadde liksom ikke forventet det. Jeg bare, åh, så koselig. Fordi greia var at vi visste begge hvem hverandre var på grunn av YouTube før vi startet på skolen, så vi småpratet litt sånn på Facebook da, og så da var det litt ekstra stas da når vi møtte hverandre ja, på skolen. Ja, det var det. Hvem er din bestevenns helt? Din helt? Jeg har ikke peiling. Det første som popper opp Jan Thomas. Er det kjønnsdiskriminerende? Nei, men han er ikke helten min akkurat da. Nei, jeg vet ikke. Din helt? Vi skulle ikke si Jenna Marbles, men... Helt, er det ikke helt slash forbilde? Nei, ja, forbilde. Blir det ikke på en måte det? Jo. Og det har jeg sagt mange ganger. Har du det? I masse videoer, i hvert fall. Åja, ja. Ser du, jeg har dårlig hukommelse, det er det jeg ser tingen. Min største helt, eller mitt største forbilde, det er meg selv. Eller når jeg var yngre. En yngre versjon av meg selv. Oh. Fordi da var jeg så vågal og sånn, så... Ja, jeg har blitt vågal dette siste år. Ja, du har blitt mye tøffere. Synes du det? Ja. Oh. Hvem er din helt da? Det er dumt å si Connor Fram. Derfor jeg blir så inspirert av hans YouTube-videoer, så jeg lager nesten helt fiktkjøl av det. Ja, nei, men jeg skjønner det. Han kul, han da. Ja, han er knall. Hvis du kunne dratt til et sted i verden, hvor ville det vært, og hvorfor? Hvis jeg kunne dratt et sted i verden, så ville det vært å dra tilbake til Paris og oppdage det i mye større deler enn hva jeg gjorde når jeg var der sist. Jeg har ikke vært i Paris, så jeg kunne dratt til Paris. Men aller helst har jeg lyst til å reise til Australia. Ja, det er også faktisk. Australia. Og se kangaroer og... Hva er din favorittfarge? Min favorittfarge? Er det rød? Ja, det er rød. Eller oransje? Blasserød? Det er litt, kanskje litt heftigere rød farge enn du hadde i USA. Min favorittfarge er enten lilla, eller vinrød, eller militærgrønn. Jeg vet ikke enda. Et eller annet. Et eller annet. Hva er navnet på bestvennen din sitt crush? Mitt er jo... Mitt... Du har jo masse crush. Jeg har crush hele tiden. Du har mini-crush hele tiden, du. Jeg vet ikke hvilken crush om dette. Du er så søt. Jeg hadde et ordentlig crush, men så ble hjertet crushet. In the United States? Ja, det er hun. Hva er bestevennen din sin største frykt? Min største frykt er døden, tror jeg. Min største frykt er å bli jaget av en kjempeedderkopp. Ja, men hallo, tenk hvis det skjer da! Du har så søte svar på alt, og liksom blir jaget av en kjempeedderkopp. Så hvis Nelly hadde blitt fanget på en øde øy, hva er de tre tingene hun ville tatt med seg? Jeg vet ikke selv, jeg faktisk. Vlogging-kamera. True. Men jeg hadde trengt å lade den da. Men jeg hadde tatt med meg. Powerbank. Mobil. Vi må jo tenke sånn, hvis vi skal havne på en øde øy, hva er viktigast da med seg? Det er sånn at jeg leste en jodel en gang. Hvorfor svarer de som får med seg tre ting på en øde øy, hvorfor svarer de aldri mat? Hva? Eller båt? Eller båt, ja. Så du kan reise hjem igjen? Ja, en båt. Så en båt til å late meg, for da kunne jeg seile tilbake igjen. Ja, en båt, altså. Eller en kajak, eller en kano, så kunne man reise flere. Nå ble det litt ut av kontekst her. Hvilken kroppsdel er bestevennen din mest fornøyd med? Jeg tror du er veldig glad i øynene dine. Er det en kroppsdel? Hva er jeg mest fornøyd med? Det er enten magen eller rumpa mi jeg er mest fornøyd med. Eller øynene, fordi jeg har veldig grønne, knæsjgrønne øynene. Hva er jeg fornøyd med da? Du er litt fin øynene du også da. Ja, jeg liker øynene mine. Du har sånne snille øynene. Du har fin rumpa da. Synes du det? Ja. Jeg synes den er litt sånn fast og fin, ikke? Ja, men den er jo det. Thank you, girl. Hva er bestvennen din sin favorittårstid, og hvorfor? Jeg tror din favorittårstid er sommer. Ja, det er enten sommer eller høst. Ja. Og din tror jeg er sommer. Ja, jeg elsker sommer eller sommer. Av og til så er det godt med høst. Ikke sånn kald høst. Ikke sånn kald høst, men sånn... At det er såpass god temperatur at jeg ikke trenger å svette hver eneste meter i går. Hva er bestevennen din sin drømmejobb? Nelly sin drømmejobb er å gjøre suksess på YouTube. Eller du gjør allerede suksess på YouTube, men er å liksom leve av YouTube da. Ja, eller? Eller? Det er to. Hva er den andre da?
det jeg driver og utdanner meg til? Og jeg barnehage... pedagog. Ja, du kan si det. Ja. Ja, pedleder. Pedleder, ja. Jeg skulle ikke si barnehagetante. Men vi kan ikke si det. Det det verste ordet. Ok, jeg vet ikke om det en drømmejobb, men jeg vet at du har snakket om at du har lyst til å jobbe som det, og det sånn TV-host, eller sånn programleder. Ja, vet du hva. Er det din drømmejobb? Din ja, det drømmejobben min. Hva bestvenn din sitt favoritt-TV-show? Du så på Orange i går og ville gifte deg med Ruby. Du veldig glad i Orange. Mm. Ja, hva nytt det? Ja. Herregud, hva må jeg tenke der? Hva deres favoritt inside joke? Har du noe? Osa klut. Nei, men det ikke bare deg og meg da. Ja, jeg vet ikke. Har vi ingen inside joke? Nei, vi så gode venner da. What? Er det forbannet flåga? Nei, hva det? Flåga? Ja, flåga, det dialekten min, det. Flua, flåga. What? Jeg så jævlig fint. Yes, da tenker vi at vi gir oss. Jeg håper virkelig dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å legge igjen en tommel opp. Husk også å sjekke ut kanalen hans i infoboksen. Og så snakkes vi senere. Ja, ha det! Ha det.